kommer vi tilbake til Minas habitat. I dag blir det en typisk vlogg, så jeg tar dere bare med på dagen, og så får vi se hva som skjer. Vi starter her i garasjen, fordi jeg har tenkt til å prøve å lage noe som jeg synes var litt lurt. Fordi i fjor så kjøpte jeg en hev av sånne skåler til å ha under blomsterpotter, sånn at det ikke skal bli stygge merker sånn på verandaen. Men de tåler jo ikke spesielt mye. Når de har stått ute i sol og vær og vind, så blir de veldig sprø og blir fort ødelagt. Så det er noe jeg ikke kommer til å kjøpe igjen. Så jeg tenkte heller å lage meg på en måte noen små bein som kan stå under pottene. Sånn at vannet heller kan renne gjennom og tørke opp under der. Så det jeg tenkte å gjøre er på en måte å lage små pizzastykker da. Fire stykker som kan stå under potta. Så nå tror jeg jeg skal bare lage noen, og så se om det blir sånn som jeg har sett for meg. Vi bare prøver, og så ser vi hvordan det her kommer til å gå. Så jeg tenker at det er kanskje lurt å ha en litt lang planke, sånn at man kan liksom dele opp etter hvert som man kommer seg innover her. Fordi man må liksom ha noe å holde på når jeg skal drive og skjære. Og så kutter jeg av her etterpå, ikke sant? Så blir det en liten kloss. Ja. Jeg skjønner jo nå at den under ingen omstendigheter trenger å være så tjukk som den her, så jeg skal se om jeg finner et litt mer tynnere materiale. Og da blir det altså noe sånn som det her. En idé hadde selvfølgelig vært å lage bua den av i samme form som potta, så det liksom kan gå flush med potta. Så da kan man jo la de stikke så langt inn eller ut på siden som man bare gidder. Og så vurderer jeg også å spraylakere de, enten i grått, eller så kan de bare være sånn. Så de har samme farge som verandaen. Så da vet jeg i hvert fall at det her funker. Så får jeg se om jeg skal lage opp en hel haug til eller ikke. Men det blir i hvert fall ikke da. Her om dagen så lagde vi også to sånne blomsterkasser. Som skal stå... Altså, de skal stå på hver sin side av hekken her, og så skal vi ha en buegang midt i. Så skal det vokse klatreplanter rundt den bua selvfølgelig. Og vi tenkte jo egentlig å lage den bua av sånn armeringsjern som vi har i garasjen. Men så vi plutselig på jula, så hadde de en sånn ferdig bue i akkurat de målene som vi har tatt. Så da tenkte vi det var jo meant to be, så vi kjøpte heller den. Og så lagde vi også en sånn, et plastlokk til pallekarm, som jeg kommer til å lage flere av. Og her kom jo min kjære gubbe opp med noe veldig lurt, og det var jo å lage en ramme på innsida, som vi festet til en ramme på oppsida her, sånn at den passer perfekt ned i pallekarmen. Og så satte vi på noen håndtak, så det er lett å ta det opp og ned og flytte på det, for det må jo luftes litt og sånn nedi her etter hvert, når det begynner å bli varmt. Så her er det bare å... Skli den på plass, så kommer den seg ingen steder. Så da kan det bare blåse og regne og gjøre så mye det bare gidder. Den sitter fast. Og ideen med det her er jo at det blir varmt nede her selvfølgelig. Det blir et lite drivhus. Ting kan starte å vokse fortere. Og jeg kan også utvide sesongen litt sånn at jeg kan dyrke ting litt utover høsten som kan bli litt beskyttet oppi her. Så det er vel det som har skjedd utendørs. Jeg prøver bare å finne på ting som jeg kan gjøre ute, bare for å være ute. For det er jo så deilig om dagen. Men nå har jeg liksom ikke så veldig mye mer å finne på før snøen smelter, og jeg kan begynne med bedda mine, og at jorda tiner, så jeg kan begynne å grave. Nå tenkte jeg faktisk at jeg skulle bake noen muffins, og jeg har aldri vært noen stor fan av muffins, men det var før jeg prøvde den oppskriften her, som er helt syk. Det er raspet eple inni deien, så de blir kjempesaftige og gode. Og så er det med blåbær og havregryn, og de er liksom søte da. Nei, søte, sunne mener jeg. Så de har jeg begynt å spise til frokost. Altså jeg har de bare i frysa, og så tar jeg ut en og en når jeg vil ha frokost. Fordi nå har jeg spist kjøleskapsgrøt i sikkert 3-4 år, og plutselig så ble jeg altså så lei at nå orker jeg ikke tanken på kjøleskapsgrøt. De ser jo kanskje ikke så veldig fristet ut nå, men de er veldig, veldig gode. Og det står i oppskriften at man skal ha noe sånn grovmel av noe slag. Det har jeg ikke, så jeg har bare byttet det ut med hvetemel og det her. Kruskakli.
jeg vet ikke hvordan man sier det, men det har jeg blitt veldig glad i å bruke, også i rundstykkene som jeg baker. Bytter ut litt av hvetemel med det her. Det blir en så sykt god smak. Den oppskriften finner du på Det Søte Liv. Og hvis du googler muffins med blåbær, eple og havregryn, så kommer den opp. Og den anbefaler jeg på det aller, aller sterkeste. Og jeg har noen sånne litt shabby epler her, som må bli brukt opp. Så da tenkte jeg, da lager jeg en runde til, så jeg kan putte masse inn i fryseren. Så har jeg god frokost i lang tid fremover. Så vil jeg også bare ta med at hvis du bruker søte epler til den oppskriften her, så kan du kutte ut mye av sukkeret. Det er i hvert fall det jeg har prøvd på nå. Fordi siste gang så ble de veldig søte, og jeg bruker Pink Lady epler. Så da tok jeg halvparten av sukkeret. Så får vi se hvordan det smaker. Jeg har så dårlig samvittighet for de stakkere, eller jeg har ikke så dårlig samvittighet egentlig. Men når jeg ser på de nå, så ser det jo ganske stusselig ut. De stakkars plantene mine, de får ikke mye omsorg om dagen. Det er så vidt de får vann, og jeg ser nå at det er veldig mange tørste her, så jeg burde tatt en liten vanningsrunde. Jeg er bare generelt drittlei i det siste. Det kommer sikkert tilbake, men nå har jeg liksom bare full fokus på dyrking og sommerblomster og grønnsaker. Og plantene her inne bare står og eksisterer her egentlig. Jeg har jo kvittet meg med en god del nå, men det er jo fortsatt grønt her, som dere kan se. Og så oppdaget jeg her om dagen, fra den ene natta til den andre, så var det ene bladet på Monstera variegata. Helt gult og rart. Det har jeg klept bort nå. Men den hadde da trips. Og jeg ble ikke stresset engang da jeg oppdaget det. Jeg bare, ja, da får vi behandle dem. Ja, det var det bladet der. Så de her sprayet ned med nimolje. De tre plantene her sto sammen. Jeg fant ikke noe på de andre her, men jeg tok og sprayet ned de også. Så nå tenker jeg de skal stå bare her i karantene litt grann. Men det var deilig å kjenne at jeg fikk helt panikk da jeg oppdaget det. Fordi jeg vet jo at trips kan behandles, det kan holdes under kontroll. Ja, det er ikke noe vits i å lage noen større problemer ut av det enn som så. Ellers her inne så står det jo litt paprika og chili under vekstlys. Og her inne så er det jo ganske stillestående luft. Derav har det blitt ganske mye mugg på toppen av jorda her. Og det er vel egentlig ikke helt bra når det er så heftig. Men jeg kjenner at jeg vet ikke helt om jeg gidder å gjøre noe med det. De ser jo friske og fine ut, så jeg tror ikke det skal være noe problem. Jeg tenkte å toppe alle de plantene her i dag, og så klippe av toppskuddet. Og det blir jo akkurat som på med grønne planter, da, at hvis man beskjærer de, så blir de mer fyldige og får nye utskudd, som vokser langs greina, sånn at du får en buskete og fin paprika og chiliplante til slutt. Jeg har jo sett litt forskjellige meninger. Noen mener at det ikke har så mye å si, andre mener at det burde man absolutt gjøre, så jeg tenker at jeg gjør det. Kanskje jeg faktisk skulle prøvd å toppe noen, og så latt noen andre være for å se hva forskjellen faktisk blir. Men jeg husker jo, jeg hadde jo en chiliplante innendørs for noen år siden, og den ble veldig topptung, altså den ble lang, og så splittet han seg i to greiner, og til slutt så ble de greiene såpass tunge med frukter på, at den var jo bare helt skakk. Så hvis man heller topper de, så vil jeg jo tenke meg da, at den blir litt mer buskete og litt mer jevnfordelt med frukter. For litt siden så potta jeg også om den marantaen, fordi den sto i en ganske liten potte, og de har jo ikke veldig voldsomt rotsystem. Så jeg tok heller og plantet den i en sånn ganske grunn potte, men som er liksom stor i diameter da. Og så stakk jeg ned forskjellige stiklinger som jeg hadde stående roting både her og der, så at den kan fylle seg litt mer ut. Og altså, den monstera jeg klepte opp, den har jo fått helt syke røtter, så den burde jeg egentlig plante i jord. Under vekstlyset her, nå har inneplantene bare blitt skvist ut, og nå er det heller sommerblomster og sånt som har fått plass under vekstlyset. Her har vi blodbegeren, som endelig har begynt å vokse.
Og jeg skjønner jo det nå, hvorfor ikke den vokste. For greia jo, jeg brukte jo såjord når jeg sådde de frø her. Og i såjord så det jo ikke noen næring i det hele tatt nesten. Så de hadde jo rett og slett bare ikke næring til å vokse. Og jeg tenkte som så at de spirene var jo så bitte, bitte små at jeg torde ikke å gjørsle de heller. For da var jeg redd for at de skulle brenne røttene på det. Men når jeg begynte å gjørsle, så begynte det å skyte fart. Så det her kunne jeg jo finne ut av litt tidligere, så jeg kunne hatt litt større planter kanskje. Men jeg har trua. De i hvert fall på gang. Så får vi se hva det blir av de i løpet av sommeren. I vindueskarmen her så har jeg prøvd meg på erteskudd. Jeg tenkte å lage en egen video på det når de har blitt litt større. Her har jeg basilikumen som jeg også sådde i starten av året. Den sto jo også fryktelig kaldt nede i kjelleren en lang periode, så jeg har fått variegert basilikum. Selges til høystbydende. Men den kommer seg sikkert etter hvert. Så tok jeg også akkurat og satt ned noen stiklinger av kjøpt basilikum. Vi får se om de har lyst til å gro. Kanskje stikke ned noen flere mens jeg i gang. Og forresten, når jeg tok halvparten av mengden sukker, så ble de litt mer som en frokostmuffins. Den kjentes ikke så usunn ut. Men selvfølgelig så det jo best med masse sukker i. Det sier jo seg selv. Men jeg synes fortsatt at de ble veldig gode med mindre sukker. Nå føler jeg at det blir litt både herfra og derfra, men det er sånn for å bli. Så fikk jeg endelig pakka i posten med georgineknollene som jeg bestilte tidligere i år. Da har vi aller først den her. Den helt mørk i midten, og så blir den bare lysere og lysere utover. Den tror jeg kommer til å gjøre seg. Og så har jeg visst kjøpt to av den, og det var jo ikke meningen. Da kunne jeg heller kjøpt en annen når jeg først var i gang. Vi skal nok få plass til deg også. To av deg altså. Så har vi den. Og den gleder jeg meg til, ass. Den hvit med sånne rosa splashes og striper på. Og så har vi en sånn. Og så har jeg en som heter Café Olé. Den det ikke bilde på, men den sånn kremhvit. Det blir sykt svær blomst på. Så den også den kan dere jo google hvis dere har lyst til å se bildet. Og i etterkant så har jeg vært innom den siden. Jeg kjøpte det på hageglede.no. Hashtag ikke sponsa. Og så har jeg kikket gjennom georgine enda en gang. Og da har jeg liksom tenkt sånn at herregud, hvorfor kjøpte jeg de her? Det var jo så mange andre fine. Så jeg vet ikke om smaken min har endret seg, eller om det har lagt ut flere. Men det i hvert fall, altså det så mye å velge mellom at det jeg måtte bare ta noe til slutt. Og jeg tror at jeg kommer til å få ganske georgine dilla. Fordi altså, en sånn knoll koster jo 60 kroner eller noe sånt nå. Da kan man få ganske mange planter som man kan ha til evig tid, hvis man bare husker å ta de her opp før frosten kommer. Og så kan man dele opp knollen etter hvert, fordi hele knollrota her vokser. Så da har du jo egentlig planter til evig tid, hvis du er flink til å ta vare på det. Så kan du dele med deg og gi til familie og venner. Det jo en veldig koselig gave å gi. Caladiumknollen som jeg har plantet, den har fortsatt ikke kommet opp, men så har den stått på et litt kjølig rom, så det var kanskje ikke helt lurt. Og oppi den boksen her, så det bare stilker med node på, som jeg har lagt ned i her. Det blir jo spennende å se når de kommer opp, jeg husker ikke helt. Og så det jo den Philodendron Pink Princess, som bare hadde en node uten blad. Og her det jo kommet masse røtter, i tillegg til et nytt skudd der. Vi kan gå ned i kjelleren, og så kan vi se på alle de spirene som jeg har der. Jeg blandet jo bokashi med jord, og alt det som hadde blitt til jord, det sila jeg ut, og så puttet jeg de avokadosteinene og skal og eggeskal og alt det som ikke hadde blitt til jord, det puttet jeg tilbake i bøtta og strødd litt jord over, så det kan bare fortsette prosessen nedi der. Men jeg sila da ut den jorda her med bare en sånn soppkorv, og den tenker jeg da å blande sammen med posejord som jeg har kjøpt når jeg skal potte om tomatene. Så kan de få smaken av jorda de skal vokse i når de skal flytte ut. Så vi kan jo begynne i øverst her. Her har vi tomatene Sun Gold, som de ranketomatene jeg sådde da 20. januar.
Og jeg synes ikke de ser så aller verst ut, ja. De ser fine og grønne og freshe ut, og de har vokst sakte her nede, fordi det har vært såpass kaldt. Så jeg spent på hvordan de her kommer til å takle oppgangen til å bli flyttet ut. Stammen liksom tjukk og god, og jeg tenker å potte om de i dag. Kanskje, hvis jeg rekker. Sånn at de skal stå i 1 liters melkekartonger her i stedet. Her også er de jeg sådde i januar. Det er den der Balkan Sauber-tingen, som er en ikke ranketomat, men en... herregud. Pottetomat? Nei. Busktomat, for faen. Det er busktomat. Og i tillegg til de tomatene, så har jeg også sådd litt flere typer her. Flere av den der Balkan Sauber, og flere av Sun Gold. Da har jeg jo de to å sammenligne med, i forhold til de som jeg sådde i januar. Så jeg ser hvem som gir mest frukter og sånt nå. Så har jeg en som heter Maya, fordi jeg hadde noen frø igjen, så tenkte jeg bare skulle bruke opp de, og også Tiny Tim. Det blir jæklig mye tomater da, som alltid. Og jeg har tenkt å ha ganske mange tomater, men jeg kommer også til å gi bort, selvfølgelig. I pluggbrettet her så har jeg reve amarant. Den ser sånn ut. De blir hengende i sånne svære, fine klaser. Det blir kult. Så har vi kosmos, altså pyntekorg heter det på norsk. Og de ser sånn ut i litt forskjellige farger. Og i enden her så har vi sinja. Det er den der. Ser litt ut som georginer egentlig. Men de er vel litt mindre. Og her tenker jeg også å fylle ut og så mer etter hvert, når jeg ser litt hva jeg trenger og ikke trenger og sånt nå. Så har vi en hev, kanskje litt vel mange, av noe som heter Ipomea. Ja, det er i hvert fall en klatreplante som visstnok vokser sykt fort. Så det er den jeg skal ha da i den der bueinngangen inn til hagen. Her har jeg sjalottløk, og her har jeg da stusset av toppene når de begynner å bli lange, sånn at de skal heller fokusere på å utvikle gode røtter. Kanskje jeg skal potte om de etter hvert også. Og da tenker jeg bare å potte om klynger i ny potte, ikke en og en, fordi det hadde blitt litt vel heftig. Bak her så har jeg prydtobakk. De ser sånn ut. Ikke noe sånn kanskje spesielle, fine på en måte blomster, men de lukter visst nok helt nydelig. Så de er jeg spent på. Kjekt å ha noe sånn innimellom i hagen som lukter veldig godt. Så når du går forbi så får du liksom en duft av blomster. Og i bunnen så har vi bare noen salatløk som jeg har startet tidlig bare for å prøve å starte de tidlig. Ellers så skal jeg starte noen flere litt i omganger. Tomater, og så har vi rosenkål, og bakerst her så har vi pak choi, som er en kinesisk kålvariant, som visst nok skal være veldig god. Og så er det bare en koriander, som begynner å bli ganske stor, og tørr, stakkars. Og til slutt her så har vi mer paprika og chili. Og etter hvert så skal jeg også så ting utendørs i den der lille plantekuvøsa med lokk på. Så da kommer jeg også til å få spart plass her inne, og etter hvert kan jeg også bruke vindueskarmene når lyset er litt bedre ute. Jeg har sortert frøa mine etter når de skal sås, sånn at jeg har litt kontroll på det. Og de neste jeg skal så, det er ikke før i starten av april, men det er jo ikke så lenge til det. Og så har jeg gikk jeg på en liten smell i går og bestilte enda mer frø. Det var noen flere sommerblomster, fordi jeg har tenkt til å prøve meg på å lage buketter. Og da trenger man litt sånn fyll innimellom i bukettene, og ikke bare store fine blomster. Så da kjøpte jeg noe som kan være litt sånn fyll innimellom da. I tillegg til litt forskjellige kålplanter som jeg har lyst til å prøve meg på, og for å være helt ærlig så husker jeg ikke helt hva jeg bestilte, så det får jeg heller ta når den tid kommer. Så det som er skummelt med å se på Sara Bekmo sine videoer, og også lese i den nye boka som jeg har kjøpt, som jeg kan vise etterpå, det er jo at hun forteller om hvordan hun bruker alle grønnsakene, og altså, ja, hun forteller så mye om det, og da blir jeg jo giret til å prøve de jeg også. Og jeg tenker jeg trenger ikke å prøve masse av en sort, jeg kan prøve et
par planter av hver. Og så se om det noe jeg liker og om det noe vi bruker. Og så kan jeg lære av det til neste år og heller så mer av det vi faktisk bruker da. Så som sagt, dette forskningens år. I år skal vi lære. I år skal vi lære mye. Og i kveld så har jeg også meldt meg på et kurs som online. Som holdes av en som heter Farbror Grøn. Han litt sånn Sara Bäckmo-type fra Sverige. Hvor vi da skal lære om samplantering og hvordan få plass til mest mulig på minst mulig plass. Altså hvordan man planter ting sammen og ting og tang. Jeg vet ikke helt egentlig. Jeg bare så det hørtes morsomt ut, så jeg meldte meg på. Kostet 100 kroner. Så jeg skal sitte klar med notatblokka i kveld. Og det første gang det har skjedd noe så spennende, tror jeg, på lang tid. Her den boka jeg holder på å lese nå. Mat fra trädgården året om. Den handler om hvordan hun bruker alle de grønnsakene som hun dyrker. Da. Og det står en haug av oppskrifter innimellom her, og så står det også sånn generelt hva hun gjør, fordi hun bruker jo ikke oppskrifter til daglig basis. Hun slenger bare ting sammen og prøver seg på nye ting hele tiden. Men da har jeg på en måte skjønt litt mer av hvilke smaker som går sammen. Og det som inspirerende med den boka der, da, det jo at hun hele tiden hun bruker det hun har, og det som i sesong der og da. Så da må hun hele tiden finne ting å erstatte noe annet med som hun har ellers på året. Så når ikke hun har tomater og agurker som vi har midt på sommeren, så må hun hele tiden da finne på nye ting sånn at de hele tiden kan spise opp den maten som hun kan høste på den spesifikke årstida. Da. Da får vi prøve å toppe de her chili- og paprikaplantene. Og bare så det jeg har sagt, jeg vet ikke hva jeg driver med, så hvis du har tenkt å gjøre det samme, så gjør det på eget ansvar. Men det jeg hørte var at planta skulle i hvert fall ha 4-5 blad. Altså 1, 2, 3, 4, 5. Og så kan jeg klippe av den toppen her. Så på den planta her da, så kan du se at i de nodene her så vokser det ut noen nye blad. Som vil si at det da vil skyte mer fart når jeg klipper av toppen. Så kommer det til å komme mer vekst både herfra og herfra. Og også derfra. Det vokser fra alle kanter her. Da det endelig dags for å plante om tomatene, tenker jeg. Så nå har jeg tatt bare vanlig sånn plantejord, og så skal jeg blande inn den bokashi-jorda som jeg har lagd indørs. Og da tenker jeg det dags, fordi det begynner å stikke ut en del røtter i bånd her. Og ja, du ser potta ser liksom veldig stusselig og liten ut i forhold til planta. Så jeg tenker det på tide nå, og jeg kommer også da til å plante den her dypere ned i melkekartongen og klippe av noen blader her, sånn at den kan da lage røtter langs hele stammen og bli en enda sterkere plante. Det jo det som så bra med tomater, at hvis du får sånne slappe og ranglete tomater, så kan du bare plante de dypere og dypere for hver gang du planter egentlig. Så da har jeg jo spart på meg en haug av 1 liters melkekartonger. Hvor jeg har klippt av toppen og lagd hull i bånd. Den fyller jeg med litt jord. Og her var det en del røtter også. Hvor mye man skal knipe av, det jo helt opp til deg. Jeg tar i hvert fall av de nederste frøbladene her. De kniper jeg vekk. Og så tenker jeg jeg tar også det bladet her vekk. Sånn, putter jeg planta oppi. Og fyller opp jord til kanten. Da har vi en plante klar. Da ser den med ett litt mer friskere ut når den har blitt planta litt dypere ned også. Så da gjør jeg jo bare det samme med alle her. Det som så bra med melkekartonger da, jo at de får jo da perfekt plass til 4 stykker opp i en sånn godteriboks. Som jeg da kan bunnvanne i. Og når de begynner å vokse seg ut av hylla her, så det jo dags for å sette de i vindueskarmen, for da jo sola sterk nok
så att de kan stå där. Så har vi ju alla de krukketomaterna eller busktomaterna och de ser liksom inte lika happy ut. Här är det liksom några blad som bara kan klippas veck och nu är de torra i tillägg då. Men jag tänker nog att jag kommer till att ta veck alla de stygga bladen och så bara planta så djupt som jag får det. Och jag tror faktiskt att jag bara ska kanske kasta de som är helt svagast för nu har jag flera tomater på väg kan du se. Så jag kan inte ta vare på allt. Eller kan jag det? Jag klarar inte att kasta ting eller så. Sånn. Da är den helt naken så kan den plantas ganska djupt. Då var tomaten på plats. Tog jag vare på fyra av var. Så har jag fortsatt tre busktomater bort i vindueskarmen där som jag tänkte bara kan stå där till jag enten kastar det eller gör något mer med det. Och så har jag pottat om de plantorna här för de stod i semihydro. Men jag känner att jag gidder inte att ha flera ting att koncentrera mig om när det gäller plantorna indörs. Så då är det bättre att alla är i jord istället för. Då tror jag jag ska runda av här. Nu ska jag bara fylla en liten sprayflaska med neemolja och så ja, spraya ner några planter. Jag plejer att ta det lite sån lite efter lite när jag har tid och gid. Och så får vi se om det blir några mer planteting eller något som jag lust att filma i löpte helgen. Hvis ikke så ser jag bara tack och farväl nå och så hoppas jag vi ses i min nästa video. Ha det så länge.